Bare ei av bøkene med religiøst tema har en positiv, optimistisk utgang. Haugthusa. Hovedperson, Veslemøy, er en jente som slits mellom vonde og gode krefter, men det er gode vind til sist. Miljøet er hentet fra det religiøse gjæren før pietismen slo innover land. Og alt i åpningsdiktet blir den positive grunntonen slått an.